kommer skuddet fra Hella! Her er Konradsen, det ikke offside på Hella. Han var ikke Jensen med seg, trekker han ned, det 2-0! Og så da Hella prøver å passe. Der kommer frisparket! Han får til draggrippet. Her Helland, og Helland banker i 2-1 til Rosenborg! Få se der da! Meter, og da lar ikke Pål André Hella seg. Det mer enn